Hei, jeg er BO, og vi er nå på BOs leder podcast. Nå skal vi se hva som skjedde på Mekkeklubben en dag her i denne uka her. Ikke mye, men det er bare å bevise hva lite som skal til for å glede oss. Så røykfullt at vi måtte gi oss rett etter det. Kos deg, ha det godt.